20 poäng och det är Martin som har en kämpestart. Martin har en kämpestart. Kom igen, Lille! Solberg och Lille, Erik Fox. Och så Gud Solberg och Viktigt Erik Fox. Och det är Marnäskroken som går i ledsen där. Kämpestart på Marnäskroken som kastar sig först in i svingen där. Får följa av Viktigt Eriksen. Gud Solberg, Heidi Sørli och Ann-Helene Nikolaisen. Ja, Arnkroken hadde en 7 poeng i stad, ligger nå i ledelsen. Vigdis Eriksen hadde en 10 i stad, ligger nå som nummer 2. Der blir det luke der av Vigdis Eriksen, og ned til Gunn Solberg, og Heidi Sørli er på Gunn Solberg nede i dumpa der. Men Anne-Len Nikolaisen ligger litt langt bak Heidi Sørli. Får vi se hva som skjer nede bakken her nå. Oi! Der, Vigdis Eriksen gjør en feil, Vigdis Eriksen gjør en feil, Arnkroken får mange meter. Heidi Sørli er på Gunn Solberg, Gunn Solberg er virkelig ute og kjører her nå. Vigdis Eriksen går an, det er dyrt for det samme gjør, og så Gunn Solberg er Heidi Sørli, Anne-Len Nikolaisen rett frem, det samme gjør Arnkroken. Gunn Solberg dror rett i jordhaven der. Mellom alternativsporet og hovedbane. Men Maren Kroken har fått ganske mange meter nå ned til Vigdis Eriksen. Har igjen alternativsporet, Maren Kroken. Kommer opp her nå i ledelsen. Maren Kroken foran Vigdis Eriksen. Så er det Heidi Sørli som har jobbet seg opp på en tredje plass. Ja, men det er langt foran. Han er ledig på Leisen på en til hjerne. Og så er det langt langt ned til Gunn Solberg som har gjort det. Der kommer Maren Kroken inn i alternativsporet. Vigdis Eriksen skal rett frem, for hun har vært der. Heidi Sørli skal også inn i alternativsporet der. Anne-Helene Nikolaisen, hvor skal du? Du kjører fortsatt rett frem. Du har vært i alternativsporet, så er Vigdis Eriksen ute og roter. Vigdis Eriksen snurrer der. Der er det klar ledelse på Marnäskroken. Marnäskroken roter litt til der oppe på toppen. Nå som er klar å få den inn på rett kjør igjen. Marnäskroken har fortsatt ledelsen der. Heidi Sørli på en andre plass. Det er Anne-Helene Nikolaisen på en tredje, så er det Gunn Solberg som er ute og roter nok i gang og drar i jordbanen der. Det er en runde igjen her nå. Arnkroken har fått mange meter ned til Heidi Sørli, og det jobber seg oppover i feltet. Anne-Helene Nikolaisen på en tredje, du skal inn av det dyrsporet der, ja. Anne-Helene Nikolaisen skal inn av det dyrsporet. Vigdis Eriksen da på en fjerde, klarer du å gjøre noe med... Det er trøbbel med bilen til Vigdis Eriksen. Der må det skru. Det er den drivakselen som har rykket, men det er ikke noe trøbbel for Maren Kroken som kommer opp her nå. Går inn til hitseier der, Maren Kroken. Det blir andreplass da på Heidi Sørli. Tredjeplass på Ann-Helene Nikolaisen. Det er i hvert fall... Inn på en fjerdeplass, Vigdis Eriksen, og så venter.